Først skal vi møte Jannicke, som har utviklet seg fra å være barnestjerne til en lovende ung jente. Disse bildene fra høsten 1990, da Jannicke medvirket I NRKs årlige innsamlingsaksjon. Dere sa handelsbasar, må tømme grisen og se hva vi har på skøyreskatt. Sånn ser Jannicke ut I dag, 4,5 år senere. Ja. Hvor gammel du blitt? Jeg 16 år. Og har utgitt adskillig flere kassetter og plater. Det har blitt 7 CD-er. Og det som litt rart, ja, at de gamle CD-ene og gamle platene, de går jo som varmt pøttebrød ennå. Ja, jeg synes det kjempebra. Får du mange fanbrev? Jeg har fått ganske mange. Jeg får faktisk mange hver dag. Hvor mange til sammen da? Ja, jeg vet ikke helt da, men det må ha blitt rundt 4000 eller noe, tror jeg. Bevare meg vel, og du ennå fortsatt ung, da. Tjener du mye? Jeg tjener noen penger, da. Ja. Så du slenger rundt deg med kontanter? Nei, jeg setter I banken, ja. Ja, det lurt, det. Lommepenger på 125 kroner ja. Uka. Ja. Ja, men det bra. Det greier du deg med. Men du synger mest det som heter coverlåter, altså gamle kjente melodier. Har du ikke sunget noen originaler? Vi har gjort det, ja. Venninna til mamma har laget noen sanger. Og så har meg og mamma prøvd vårt litt og laget noen sanger. Ja. Og så har jeg til og med fått tilsendt en sang som jeg også. Men det jo selvfølgelig mest coverlåter, men jeg har med noen som har laget. Det noe av hemmeligheten, det å synge inn de gamle populære melodiene med ny, frisk stemme. Og nå skal du I gang med en gamle en. Hva det? Hva da? Ja. Nå skal jeg med Mikke. Ja. Ja, den av Carola. Ja. Skal vi høre den på norsk? Ja. Lykke til. Takk for det. Thank you.
Jannicke, det første gang I NRK har sjanse til å gjøre ordentlig stas på deg. Og I mellomtiden så har jo alle disse platene hopet seg opp da. Her står jeg med 3 platina-plater. Betyr for hver av dem at du har solgt mer enn 50 000 eksemplarer. Og der står Hege med en gullplate. Det Jannicke 1. Der ser du veldig ung ut. Og det for mer enn solgte 25 000. Tilsammen over 300 000 plater og kassetter. Og du bare 16 år. Ta godt vare på dem. Tusen hjertelig. Det sikkert flere etter hvert.